Takk for det, president. Kan slå fast at jeg er lavere enn finansministeren. Det fremmes to forslag i denne saken. Det ene er å be regjeringen utarbeide en strategi for økonomisk likestilling av norsk og utenlandsk eierskap og norske bedrifter. Og det andre er å lage en oversikt over særnorske skatter og avgifter med en plan for avvikling av disse over tid. President, jeg regner med at forslagstilleren fra Fremskrittspartiet selv redegjør for de forslagene som de har fremmet i saken. Det er tilsynelatende stor enighet i komiteen at det er viktig å legge til rette for et betydelig norsk eierskap av bedrifter. Samtidig vet vi at det er stor politisk uenighet om hvordan dette kan skje. Nivået og innretning av skatte- og avgifter er en av flere faktorer som påvirker en sånn beslutning, og som det er betydelig politisk uenighet om. Det er nå nedsatt et eget skatteutvalg som skal gjennomgå skatte- og avgiftssystemet og foreslå eventuelle endringer, og som skal legge frem sin rapport allerede i november. Det er naturlig at det er problemstillingen som fremmes i representantforslaget blir behandlet av utvalget, og at det er utdannet grunnlaget for det videre arbeidet med utformingen av et fremtidig skattesystem for norske bedrifter og norsk eierskap. Så er det viktig, president, at vi har et skattesystem som både er rettferdig og som gjør det attraktivt å investere i norsk næringsliv. Det er også et viktig moment, som forslagsstilleren tar opp, at skatte- og avgiftssystemet er innrettet slik at det heller ikke skaper unødige konkurranseulempe for norske eide bedrifter sammenlignet med utenlandsk eide bedrifter. Regjeringen Solberg reduserte selskapsskatten til 22% i løpet av sin regjeringsperiode. Det var nødvendig for at Norge skulle ha en konkurransedyktig bedriftsbeskatning og legge til rette for investeringer i norsk næringsliv. Samtidig har det vært viktig å redusere skatten på norsk eierskap, og det ble løst ved at aksjerabatten ble økt til 50% av Solberg-regjeringen, og at skattesatsen over tid ble redusert til 0,85%. Dagens regjering sammen med SV går i motsatt retning og øker skattleggingen av norsk eierskap betydelig ved å redusere aksjerabatten og øke satsene. En norsk eierbedrift vil dermed ha en lavere avkastning sammenlignet med den utenlandske eide konkurrenten, og det er åpenbart en konkurranseulempe, president. Vi vil komme tilbake til både skatte- og avgiftsspørsmålene i de ordinære budsjettene og i oppfølgingen av skatteutvalgets arbeid, og ser det derfor ikke som hensiktsmessig at regjeringen nå skal utarbeide en egen strategi på dette området, president.